Hva sier du, Kjemes? Hva er det for noe? Det er den største fisken jeg har hatt noen gang. Ja, fisken. Åh! Herregud. Du, når du får ned opp til ytan, da kan jeg ikke stå og filme. Nei, nå går han. Ja. Se, kjennes det kjelve. Skive grunnen leverer. Jeg må jo stelle meg litt. Åh, det er det. Nå skal jeg stenge meg ut da. Ja, ja, jeg filmer. Det her. Dyp. Er det kveit? Nei, det er en stor torsk. Hva skal jeg gjøre? Hæ? Er det rug, ja? Åh, helvete! Vänta, ta det nu. Det är fej, ja. Ja, fej den. Den är ju gig. Okej. Okay. Oh, jävlar för en fisk. Ta det lugnt, ta det lugnt. Bara håll. Han är slut. Nu. Han sitter dålig. Ja, men dra in i den där huvudet nu. Nu är han slut. Herregud, for et jævla as! Hva i satan! Jeg må bare se faen inn. Ja, hva kan vi si her da? 10 kilo? Jeg får ikke med hele på film, faen. Ikke jævla fisk! Nei, ja, hva sier vi? Hva skal jeg si? Hva står opp, pikk? Kolla på det monstret, altså. Nei, det må jeg slutte å finne.